Han er I gang, rett under startflagget. Han går for en drop in I renna, dropping in. Ah, backchecking straight away. Oh, la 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 la, dropping in the smallest. That's nice. It's quite steep up there. Come on. Ah, going for the biggest. Ah, this is cruising. Cruising snowboarding from Alexandre Alfano. Vi trenger enda mer hjelp ned på det store banneret. Og Alexandre, det noen flere som kan hjelpe til? Så hadde det vært nydelig. Alexandre. Dropping in! Ah, nice cruising of Alexandre. Alejandro. Give it up from the sweet French guy, Alexandre Alfano!